Iriam assento riassicuari assicchiando. Yeshua. Liker dere å høre historier om hvordan Gud helbreder i dag? Det er ingenting som kan slå vitnesbyrdet. Vi skal til Markus. Markus evangelium. Det er en ting jeg skal gjøre deg oppmerksom på nå. Nå vil jeg at du skal høre hva jeg sier. Jeg vil ha din oppmerksomhet i noen få sekunder, så får du dette ut etterpå. Når Guds nærvære og åpenbaringsånden er så sterk, så har du en fiende som forsøker å ta oppmerksomheten bort ifra det den hellige ånd prøver å si deg. Gud har en enorm plan, og det som er at det eneste stedet hvor den onde kan røre oss, det er i sinnet og i tankene. Og han prøver å distrahere oss med at det er en telefon som ringer, at det er noe som irriterer oss, en eller annen som tråkker deg på foten, et eller annet. Og jeg har opplevd det personlig så mange ganger, at plutselig sitter jeg der, og så plutselig begynner jeg å tenke. Ja, har jeg noe husket på? Og så plutselig så er det alltid fra lister om jeg har husket på å skrive på handlelista med at jeg skal ha kaffe. Altså de mest merkelige, trivielle ting kommer inn i huet mitt når jeg egentlig burde høre etter hva ånden sier. Og det er faktisk i din makt å ta autoritet over tankene og si det at, vet du hva, min sjel, hør hva Herren sier. Det er din autoritet. Og det er ikke fordi jeg prater så bra, men jeg tror at den hellige ånd er her og taler til deg. Og da er din oppgave å høre etter og ikke høre på alt de andre forstyrrelsene. Det er viktig at du lytter. Hør hva ånden sier til menigheten. Den som har øre, han hører. Og så videre og så videre. Så det er bare for meg en sånn der at jeg vet hvordan det er. Jeg har så lett for å la meg distrahere rett før møtet, så kan du være helt sikker på noe skjer, som sitter og gnager på deg liksom gjennom hele møtet og et eller annet. Det er alltid et eller annet som tar oppmerksomheten. Du har tid til å ha en time borte ifra kjæresten eller jobben eller et eller annet. Det har du tid til. Ha fokus på hva ånden prøver å fortelle deg, for han ønsker å dra deg høyere. Amen. Markus evangelium. Skal jeg bare se. Skal jeg bare finne det selv først? Jeg bare plutselig så var jeg her, og så var jeg plutselig ikke her. Jeg husker jo aldri hvor jeg er, vet du. Jeg vet at jeg er i Harstad. Ja, er ikke det fantastisk? Markus evangelium kapittel 5. Her har det skjedd veldig mye i forkant. Masse forskjellig i forkant. Og så står det da fra vers 1. Jeg liker å lese i sammenheng. De kom så over til den andre siden av sjøen, altså et skifte, et sceneskifte, til Geraneserlandet. Da han var steget ut av båten, kom det straks en mann mot ham fra gravene. Han var besatt av en uren ånd, og han hadde sitt tilhold i gravene, og ingen var lenger i stand til å binde ham, ikke engang med lenker. For han var ofte blitt bundet med fotjern og lenker, men hadde revet lenkene av og hadde sprengt fotjernene, og ingen kunne rå med ham. Hele tiden, natt og dag, for han omkring i gravene og fjellene, og han skrek og slo seg selv med steiner. Bare stoppe der, bare ha fingeren der. Tror dere alle visste hvem han var? Tror dere han var godt kjent i området?
Hver gang de skulle komme og besøke grava, så var han der. Så skulle de ut i fjellene, og de skulle hente et eller annet, og de skulle ordne med alt fra sauer og griser og alt mulig rart, så var han der. Alle visste om denne mannen og hans problemer, og hvordan de hadde slitt med. Det gikk nok rykter om han overalt. Vers 6. Da han nå så Jesus langt bortenfra, kom han løpende og falt ned for ham. Jeg må stoppe litt der også. Jeg må stoppe litt inn, for jeg ser så mye. Det er sånn, altså, du tenker, ja, altså, hva skal være til hinder? Altså, han her, han hadde så mye demoner, og likevel, så greide han å rive seg løs og komme til Jesus. Allikevel, selv om han hadde så mye greier. Altså, vi skal lese videre, men altså, selv om han hadde så mye problemer, selv om han hadde så mye traumer, han hadde så mange demoner. For det står skjærlig at han hadde en legion. Det er rimelig mange. Ikke engang de kunne hindre ham i å komme til Jesus. Og jeg tenker, ja, nei, men det går ikke, for det er så mye sånn ondskap og ditt og datt, og det hindrer folk. Ikke engang de kunne stoppe ham til å komme til Jesus. Vers 7. Han ropte med høy røst og sa, «Hva har jeg med deg å gjøre, Jesus, du den høyeste Guds sønn?» Jeg besverger deg ved Gud at du ikke må pine meg. Det var vel ikke akkurat han som sa det, det var vel åndene i han, vil jeg tro. For han hadde sagt til ham, du urene ånd, far ut av mannen. Og han, altså Jesus, spurte ham, hva er ditt navn? Og han svarte, legion er navnet mitt, for vi er mange. Og han bønnfalt ham om at han ikke måtte sende dem ut av bygden. Ikke engang en legion kan holde deg unna Jesus, skjønner du. Jeg har så kamp, skjønner du. Jeg får ikke tak i det, Gud her. Unnskyld meg. Har du mer kamp enn han her? Nå gikk det en stor svineflokk på beite der ved fjellet. Og de urene åndene ba ham og sa, send oss i svinene så vi kan fare inn i dem. Han ga dem lov til det. Og da for de urene åndene ut av mannen og inn i svinene. Og hele flokken av svin, omkring 2000 i tallet, det var ganske mange. Da har du en gjeng med demoner, altså. Grisedemoner, ja. Styrtet seg ut for stupet ned i sjøen, og de druknet i sjøen. De som gjette dem tok flukten, og de fortalte om dette i byen og i grendene. Folk kom da ut for å se hva som var skjedd. Da de kom fram til Jesus, fikk de se den besatte sitte der, påkledd, og ved sans og samling. Han som hadde vært besatt av legionen, og de ble slått av frykt. De som hadde sett det, fortalte dem hvordan det var gått til med den besatte, og hva som var skjedd med svinene. Og de begynte å bønnfalle han om å dra bort fra bygdene deres. Da han gikk i båten, ba han som hadde vært besatt om å få bli med ham. Han lot han ikke få lov til det, men sa til ham, gå hjem til dine egne og fortell alt det Herren har gjort for deg, og at han har vist barmhjertighet mot deg. Han gikk da av sted og begynte å gjøre kjent i Dekapolis alt det Jesus hadde gjort for ham, og alle undret seg. Jeg satt og leste det her, så tenkte jeg, så dårlig gjort av Jesus, ikke la han få bli med. Jeg vil ut av det liv jeg har nå, og jeg ønsker at, liksom, for nå har jeg fått et nytt liv, jeg vil la meg få bli med deg, og så sier Jesus nei. Niks. Det er forferdelig dårlig gjort. Det er for slags Jesus vi har, liksom. Ja, du kan jo lure. Det er veldig mye merkelig i denne boka. Hvorfor sier Jesus det? At han ikke får lov å være med. Det måtte være mye bedre for han å komme seg ut av det livet han hadde levd, sant? Måtte være mye bedre det, og ikke hele tiden se disse gravene og høre alle ryktene om hvordan han hadde vært. Alle visste jo hvem han var. Det måtte være mye bedre om han flyttet langt unna. Startet på nytt. Fikk et helt nytt. Men du skjønner at når Jesus gjør det, så gjør han det skikkelig. Så Jesus visste hva han hadde gjort i livet hans, og han visste at det holdt. Men mens jeg satt og grublet på det her, så tenkte jeg, Jesus,
etterlater seg alltid troverdige vitner på et sted. Han etterlater seg alltid troverdige vitner. Og det en sånn, oi! Fordi alle visste hvem han var, denne mannen. Alle visste det. Og når denne forandringen skjedde, så ble det jo så at alle fikk jo greie på det også. Og de så jo forskjellen. Så han var jo et troverdig vitne, det må vi jo innrømme. Alle kunne se, de visste hvordan det hadde vært. Og de så hvordan det var. Han var et veldig troverdig vitne, for de ba Jesus om å gå. De jaget jo Jesus derifra, de ville ikke ha noe med han å gjøre. Men midt i det, så plasserer Jesus et troverdig vitne. Så gå og fortell. Og forkynn. Fortell hvem jeg er, fortell hva jeg har gjort. For de vil ikke ha meg der, men de kjenner deg, de ser deg. Og jeg tenker, Jesus er noe rimelig tøff, altså. Jeg liker den der, tenker, for jeg, i mitt så er det sånn, ja, selvfølgelig skulle han være med i båten og henge på. Det er jo min logiske tankegang, sånn, ja, så slemt da Jesus at han ikke fikk lov å være med, liksom. Ja. Men Jesus, altså, hans tanker er så mye høyere. Han etterlater seg troverdige vitner på hvert eneste sted. Og da tikker jo hjernen min, vet du, den tikker jo i gang, bare putter på en femmer, så er den liksom bare i full spinn, den vet du, jeg ser og får meg alt mulig rart. Og så tenkte jeg for eksempel, da Jesus ble korsfestet, så hadde vi jo, altså, da hadde vi hadde jo, det var jo disse to mennene, sant? Men du hadde jo han Nikodemus. For noen av dere som var på Sortland, så tok jeg en liten runde med alt Nikodemus. Men jeg gikk ikke helt til det punktet her. For at Nikodemus, han var jo da, altså, han var jo rådsherre i byen. Altså, han var som, precis som alle visste hvem han var. Det var han som liksom skrev i bygdeposten. Det var han som, hver gang han gjorde noen ting og sa noen ting, så var han liksom den her øverste embedsmann, da. Og han hadde så myndighet og så mandat, alle hadde respekt for ham. Altså, ting måtte underskrive seg han for å få godkjennelse. Altså, det ville bli sånn på en måte som, ja, hva skal vi få? Ja, ikke som ordføreren i byen, men altså noe i den duren. Altså, ikke det at han var det, men altså, jeg tenkte på posisjon. At alle visste hvem han var. Alle visste hvilken mandat han hadde. Han hadde tillit. Han var ikke en besatt fra gravhulene. Han var en høyt ansett, respektert mann i samfunnet. Og når Jesus dør på korset, så er Nikodemus den som er med og tar han ned ifra korset. Du vet, de sådde jo tvil om at Jesus virkelig var død. Kunne jo hende det at han kanskje ikke var ordentlig død. Kunne jo hende det at han hadde overlevd det der på et eller annet vis. Kanskje de kom og triksa med det her, altså alle sånne ting. Mens Gud sørget for at det var et troverdig vittne til at han var virkelig død. For Nikodemus var med. Jeg skal tenke at de lurte på hvordan skal vi få ham ned. Jeg vet ikke om de la korset ned først, eller om de måtte ha en stige og klatre opp. Og han hadde på seg disse her fine embedsklærne sine, og alt dette her var jo tungvint. Og han måtte jo da få tak i Jesus, og Jesus var jo blodig og forslått. Han var jo ikke liksom regnvasket og hvit og pen, sånn som du ser på et eller annet kjerkebygg. Han var torturert til det ugjenkjennelige. Og der kommer denne her mannen, altså, på det stedet, der hvor han ble korsfestet, det var som alle så det, alle gikk jo forbi. Det var jo til spott og spe. Og der er han, og er vitne til at Jesus faktisk er ordentlig død. Han er med og tar naglene ut av hendene på Jesus. Han er med og tar av tornekrona. Han er med og vasker Jesu kropp. Han er med i det her. Han er et troverdig vitne. Gud etterlater alltid troverdige vitner til det han gjør. Og det er sånn jeg tenker,
De seiret over ham i kraft av lammets blod og det ordet de vitnet. Det en sånn seier at det finnes vitner på hvert eneste sted. Uansett hvor mye de avviser, korset avviser, frelsen avviser Jesus, så plasserer Jesus alltid et troverdig vitne på et sted. Det så artig her, for jeg satt, kan du si, vi jo litt i Hokksund nå, da, og Hokksund jo i Øvre Eiker. Og det jo Hokksund, det ligger sånn mellom Drammen og Kongsberg. Mellom Drammen, Kongsberg, Hønefoss, liksom den. Og Hokksund jo da et sted som jeg trodde jeg aldri skulle komme tilbake til. Fordi at der var jeg mye av ungdomstida mi. Altså jeg vokste opp vel 3,5 kilometer unna et sted som heter Vestfossen. Men det var mye av den tida som jeg på en måte, jeg har en del jeg har sikkert mye morsomme minner om, men det mange som ikke så veldig morsomme. Jeg hadde ikke lyst til å dra tilbake dit noensinne, men Gud han har gjort noe med hjertet mitt der, og jeg har liksom kjent på et kall for å komme dit. Men og nå skjer jo ting der, men det som var så spesielt, fordi at det ei der som visste hvem jeg var før, og som har hørt rykte om meg. Og hun synes det så morsomt å fortelle alle de andre som der. Om at, ja, du husker de sa han, hun gærne Solfrid da. Hun gærne Børte. Altså hun sier sånn, vet du, prater så rart. Hun gærne Solfrid, og hun blir treljus. Altså, og det liksom, ryktet om meg var at jeg var hun gærne. Det var sikkert andre litt mindre pene ord også. Det var kanskje det peneste de kunne klare å finne på, når de skulle prøve å fortelle om det i en menighet. Men i hvert fall så var liksom det vitnesbyrdet som rundt i Hokksund og rundt i Vestfossen og området, det fordi de vet hvem jeg var. Og nå jeg ryktet, hun gærne greia ble trillig, hun på Hokksund, hun på Saron. Det liksom, og jeg tenker, kanskje de da anser meg som et troverdig vitne? At Gud har plassert meg der som et troverdig vitne. De vet hvem jeg var. Og så ser de hva Gud har gjort nå. Og jeg synes det helt nydelig. Og da det der med å fortelle historier, da, fortelle vitnesbyrd om hva Gud gjør. Og det en kraft i det. Det er en salvelse i det. Å fortelle, det har vært alt for mange år, så vi forteller ikke. Hysj, må ikke fortelle noe, nei. Må ikke si det, for da mister du helbredelsen din, eller et eller annet sånt nå. Eller tenk, for du skal ikke stikke deg fram. Og liksom, du skal prate litt sånn i gåter, da, så ingen skjønner at det du som har bedt, da, for du skal jo være ydmyk, ikke sant? Du skal jo ikke ta noe ære, og så alt mulig sånn. Og så har man nærmest dysset ned vitnemøter. Det jo vanligvis, altså, mange steder vi fra vitnemøter. Da det en eller annen hobbypredikant som kommer opp og deler, altså, som da kommer liksom skal liksom legge ut et eller annet bibelvers som de synes det ble så godt for meg. Vitnemøte er jo med å fortelle hva Gud gjør i livet ditt. Altså, å halleluja, jeg fant bilnøklene, yes! Ikke sant? Altså, det er hverdagsvitnesbyrd om det å leve med Jesus. Et vitnemøte bør jo være at når mennesker er kristne og frelst, så har de alltid noe å fortelle. Og det skal ikke bare være, ja, husker den gangen i 68, da var det så herlig. Altså, det er noe, altså, selvfølgelig du kan bli minnet på det, men det er noe med at jeg håper deg i løpet av 6 måneder at du har noe å fortelle. Når du går med Gud. Ja, kanskje du ikke har det store miraklet, men kanskje det var akkurat da du fikk betalt den regningen som du ikke visste hvordan du skulle finne penger til. Eller kanskje det var det at du fikk lov til å velsigne noen. Kanskje det var så at du plutselig leste noe i Bibelen og så tenkte, åh, der var løsningen min. Altså, noe å velsigne andre mennesker med. Vitnemøtene burde være de mest populære, for der forteller man om hva Gud har gjort, og hva han gjør, og hvem han er, og hva som er mulig. Det burde jo koke rundt vitnemøter. Det burde være alle sånne møter som vi har, så burde minst den første halvtimen være full av vitnesbyrd om hva Gud gjør. For Gud gjør. Han lever. Og det er i ham vi lever og rører oss og er til. Det var en herlig en som
Han var förstand, nej, var inte förstand. Han var ledande äldste i menigheten och så han satt upp, han där var så ivrig, han bara prata och preka, vet du. Åh, han ska preka över det bibelverset. Alltså bara kasta den ut, vet du, och han och kona sitter på första rad, liksom sån. Alltså kasta den ut. Åh, där är han, vi lever och rör och är till. Hörte du vad jag sa? Där är han, vi lever och rörer och är till. Rörer. Ja, han var litt ivrig, så kona ble jo sittende der i mørken og le, for hun kjenner jo mannen sin. Og han ble jo helt forvirret, hva har jeg sagt? Hva har jeg sagt? Hva har jeg sagt for noe nå? For han så hun lo, han tenkte, hva har jeg sagt? Har jeg sagt noe gærent? Hva er jeg sagt for noe? Og hun bare lo og lo og lo, men altså, vi kan fort rote det til. Det han vi lever og rører og er til. Så som plakaten på Sortland som stod en gang. Solfrid Bjerke Jepsen taler over evne. Ja, det har gått med et amen der. Det skulle være emne med M. Jeg husker ikke hva emnet var, ja, men det var, altså, det var så artig, altså. Han var så flau, for han hadde bare, altså, det var, han bare skrivet full fart, ikke sant? Så det ble, det var jo ikke, men det ble så spesielt. Og det her er på en måte overskriften over livet mitt, taler over evne. Det var kanskje profetisk om ballangen 22. mars, jeg vet ikke. Nei, men uansett da, så tenkte jeg at jeg har lyst til å fortelle noen flere historier, får jeg lov til det? Det som er at Gud han bruker akkurat hvem han vil. Og det er jo det som er så nydelig. Og det er jo det som gjør at, for vi har alltid vært så fokusert på liksom, åh, vi må være den som har gaven, vi må være predikanten eller sånn forskjellig. Og de, han bruker alle som sier ja da. Liksom, det, det er ikke noe mer komplisert enn det. Og som du skjønte fra i stad, så har ikke jeg så veldig mye tro, så du kan ikke være trospredikant heller. Men i hvert fall så var det veldig artig her for litt siden da, altså siden jeg har kamera på så skal jeg ikke drive og nevne navn, det skal jeg ikke gjøre. Men det var så herlig fordi at for ikke så veldig lenge siden så var jo jeg litt opptatt, det er henne jeg er opptatt i forbønn, det er veldig bra at jeg er det. Og bak meg så er det da en som sitter på en stol og en som da skal be og som venter på at jeg skal komme. Og så sier jeg nei, jeg har ikke tid, be selv. Ja. Og det var jo greit, så tenkte jeg, de kunne jo da be så lenge. Så jeg kommer jo aldri. Dere som har vært i forbønn, skal dere vite at jeg kommer aldri. Og før jeg får komme, så har jeg havnet på gulvet selv, så det er jo, ja. Men, i hvert fall da, så hører jeg jo da bare bak meg noen begeistret lyder. For det som da skjer, det er jo rett, liksom rett bare bak meg. Så skjer et mirakel. Helt enkelt og helt stille. For dette mennesket som sitter på stolen, har fått påvist blodpropp, har grusomme krampe, grusomme smerter. Det er, altså jeg vet ikke om du har hatt det eller hørt om det, det er forferdelig. Og var blitt satt på medisiner. Og så ble det bedt. Og så forsvinner all smerten totalt. Og denne dama er så sjokkert. Og du, jeg ser ansiktet på vantro, glede, og tårene begynner å renne på. Og bare, er det mulig? Er det virkelig mulig? Det gjør ikke vondt. Og det, altså, når en blodpropp, og smertene til en blodpropp forsvinner, det er faktisk et mirakel, altså. Det går ikke bare plutselig, bopp. Og det skjedde liksom bare sånn, rett bak meg. Med noen jeg kjenner veldig godt. Troverdige vitner. Og det er helt nydelig. Dagen etter hadde jeg heller ikke smerter.
Jeg snakket litt med deg, bare så nervøs, for jeg sa at du sa at nei, nå skal jeg ikke gå på marihuana, nå skal jeg ikke bruke det, liksom de er blodfortynnende da. Jeg sa ikke det. Jeg sa at du kaster ikke en eneste medisin før du har vært hos legen. Ja, men jeg har jo ikke vondt mer. Ja, det hjelper ikke, så jeg, du går på medisin. Frem til legen sier. Og så var jeg på time hos legen. Og legen skjønte ingenting. Og så vitner jeg for legen. Du skjønner, det er han der oppe, skjønner du? Det er han som har ordnet det! Og legen, har du blitt helt gær nå da? Ja, jeg er gær! Et troverdig vittne. Enda et troverdig vittne. Gud regjerer. Vi har stadig vittnesbyrd nå om hjerteflimmer som forsvinner, smerter som forsvinner. Jeg hadde en her, jeg kan fortelle en til, får lov? Ja. Hadde en her, vi hadde en sånn evangelist her hjemme. En herlig kar som satt og sa, en sånn tidligere rusmisbruker da, så, og de har jo litt sånne utfordringer av ting og tang. Men i hvert fall så sitter han da ganske sånn rolig, og det var et eller annet han skulle ha forbund for da. Så, og, ja, men så har jeg et vondt i skuldra, sier han. Jaha, så jeg var jo, ok, jeg var liksom endelig noe jeg kan måle. Altså abstinenser, sånn, det sliter jeg litt med. Men endelig noe jeg kan måle. Og så tenker jeg, ja, og så sier jeg, å ja, og vondt i skuldra, ja, endelig liksom noe litt sånn ordentlig. Og så sier jeg, ja, og så spør jeg som, ja, kan du berøre, kan du liksom bruke den armen? Nei, kan du bare løfte den så vidt det var, sånn. Og så spurte jeg hva som var skjedd. Jo, når han hadde dette ned i trapp, og mer eller mindre mosa den skuldra, så den var, hadde vært ødelagt lenge. Og den var veldig vond. Og så sier jeg, ja, men er det greit om jeg ber for den først da? Liksom. Ja, måtte jeg jo bare gjøre. Og han foldet både ansikt og hendene av alt som var. Og ja, i hvert fall. Og så jeg ber sånn kort, og så bare legger handa på skuldra. Han sier at barn lov, og fikk lov til det. Og så ba jeg sånn kort, og så sier jeg at, og så stopper jeg opp, og så sier jeg, ja, er det noe bedre? Han ser på meg. Nei, ikke noe bedre. Nei. Nei, så er det greit nok, ja. Men kan du prøve å røre på armen din, da? Ja, så han begynner da, sånn. Forsiktig, og så begynner han. Og så ser jeg de øyene hans bli større og større og større, og til slutt så løfter han armen og bare... Det er borte! Det er ikke vondt mer! Nei, men altså, han var så sjokkert over at Gud hadde rørt ved ham og tatt bort denne smerten. Vi burde ikke være sjokkert over det. Men altså, de øya, de var trillrunde. Og de var også, det er sånn lyseblå, altså, de var kulerunde. Og så han kikket på meg, og han kikket på seg selv, og han kunne ikke begripe at den smerten var borte. Men selvfølgelig er det, fordi Jesus er god. Vi skal fortelle hva Gud gjør. Og her var det jeg som ba noen av disse gangene. Men det som nå skjer, er at Gud utruster andre mennesker til å utruste andre mennesker. Vi var i en liten sånn... Jeg kan jo også si det da, når jeg først er i gang. Så kan jeg like gjerne si det også. Når du sitter jo der, stakkar, må jo høre. Så... Vi satt i en sånn stor ring, da skulle komme en sånn fyr som skulle være litt sånn flink mentor, eller hva han var for noe, et eller annet sånt. Vi satt nå i en stor ring, og hele den der gjengen i Hokksund, da. Jeg må kan jo si det. Det var så nydelig, for de er så flotte mennesker. Og så sitter vi der sånn, og så sier han der fyren da, som liksom skulle... Han er utrolig flott forkynner, og så videre sånn, men han kjente ikke så veldig mye til hva som hadde skjedd i menigheten i det siste. Og så sier han at liksom, jeg regner med dere her alle liksom tror at Jesus helbreder i dag. Og sånn, liksom at Gud helbreder. Ja, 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 de gjorde det, ja. Ja. Og så sier han, men hvor mange av dere tror at Gud bruker dere? Og det som da skjer er at de ser litt på hverandre, og så ser de på meg, og så rekker de opp handa nesten alle sammen. De har begynt å tro at Gud bruker dem til det her. Og det opplever jeg er noe av det kallet som vi har, er å
og forløse. Forløse gavene i alle andre enn oss, for det handler ikke om oss. Og hvis vi kan få lov til å forløse andre menneskers gaver, så kan vi nå enda flere mennesker. For Gud har lagt så mye ned i deg. Kanskje folk har sagt, nei, sett deg ned, hvem tror du at du er, og alt det der greiene der, sånn. Men Gud har lagt så mye ned i deg. Og at hvis du er villig til å la den hellige ånd dra deg høyere opp, sånn at du da kan få lov til å oppleve at han forløser det som er i deg, så kan du være med og spre Guds rike. For vi vil at Guds rike skal gå fram her. Altså her, altså hvor nå enn du er, altså nå, jeg bor jo ikke her. Men jeg vil jo at det skal gå fram her, jeg vil at det skal gå fram overalt. Uansett hvor vi går, det stedet du setter foten på. Jeg er fortsatt rundt i dette her. Markus. Vi skal gå til Markus 3. Ta fra vers 1 igjen vi. Da er det Jesus da. Han gikk igjen inn i en synagoge. Der var det en mann som hadde en vissen hånd. De voktet nå på Jesus for å se om han ville helbrede mannen på sabbaten, så de kunne få noe å anklage han for. Han sier til mannen med den vissen hånden, reis deg og kom hit fram. Så sa han til dem, er det tillatt på sabbaten å gjøre godt? Eller å gjøre ondt, å berge liv, eller å slå ihjel. Men de tidde. Og han så omkring på dem med harme, full av sorg over deres forherdede hjerter. Så sier han til mannen, rekk hånden ut. Han ba ikke for den. Nei. Rekk hånden ut. Han rakte den ut, og hånden hans ble frisk igjen. Men fariseerne gikk ut. Og sammen med herodianerne begynte de straks å holde rådslagning om hvordan de skulle få ryddet han av veien. Jesus dro så ned til sjøen sammen med disiplene sine, og en stor folkemengde fra hele Galilea fulgte ham. Også fra Judea og Jerusalem, og fra Idumea, fra landet på den andre siden av Jordan, og fra traktene omkring Tyrus og Sidon kom det en stor mengde til ham. Det er ganske mye folk, altså. Fordi de hadde hørt om alt det han gjorde. Vitnesbyrdet, vet du, går ut. Han sa til disiplene sine at en båt skulle holdes klar for ham på grunn av folket, for at de ikke skulle trenge seg inn på ham. Hvorfor? For han helbredet mange, så alle som hadde plager trengte seg fram mot ham for å få røre ved ham. Og når de urene andene så ham, falt de ned for ham, ropte og sa, du er Guds sønn. Men han bød dem strengt at de ikke skulle gjøre ham kjent. Vi stopper akkurat der. Fordi de hadde hørt om alt det han gjorde. Noen kom for å finne noe å anklage han for. Noen kom på helbredelsesmøte. De hadde hørt om den der gærne predikanten som holdt på med ting og ting. De kom med feil agenda. De forventet at det skulle skje et mirakel. Fariseeren hadde også en forventning om at det skulle skje noe på det møtet. De hadde forventning, nå skal vi se da, om den gærne predikanten taler ut unger. Nå skal vi se da, om den gærne predikanten gjør noe som ikke vi liker. Nå skal vi se nå, om det er, det er jo sånn, mange kommer for å se, men med feil motiv, så de skal finne noe å anklage for. Og så hadde de som kom fordi de hadde hørt rykte om han, og de kom fordi de ville ha det han hadde. Urene ånde forsvant.
De ble frie, de ble helbredet. Det skjedde så mye. Guds kraft var til stede for å også helbrede disse fariseerne. Men de var ikke ute etter noe annet enn å finne feil. Se på de nye bilene nå, vet du. Du har feilsøkingsapparater. Det virker som det er sånn mange ganger når man kommer på møte, at det er noen som har feilsøkingsapparater med seg. La oss se om vi finner noe feil her. Se om vi finner noe feil i forkynnelsen. Se om vi finner noe feil i forhold til måten de blir for syke på. Se om vi finner noe feil. Tenk om de helbreder og ordner nå. Tenk, vi liker ikke den måten. Kanskje de er i ledetog med onde ånder. Videre her står det om Belzebub. Kanskje de anklages. Det finnes videoer på videoer opp og ned og i mente rundt på nettet om folk som anklager Guds folk for alt mulig rart. Bare vent, det er ikke lenge før det kommer om oss. Kommer sånn der, med sånn der svær sånn skrift. Liksom, se, de er gærne et eller annet. Ja. Mange kommer og er bare observatører på et møte. Men de som kommer på grunn av troverdige vitnesbyrd, så kommer fordi de har hørt at Jesus er på møte. Da skjer det tegn og under. Så får folk komme med den agendaen de vil ha. Det er ikke vår sak. Det må de ta med Gud. Men vi vil ha den ekte Jesus. Vi vil ha den sanne Jesus. Han som gikk rundt og gjorde vel og helbredet alle som var undertrykt av djevelen. Vi vil ha ham midt iblant oss. Det er ham vi søker. Det er han vi tilber. Det er han vi synger om. Det er han vi ber til. Det er han vi forløser. Når vi forløser Guds nærvær, så er det han som kommer. Og så er det ikke oss. Jeg ber om at ryktet må gå ut ifra alle samlingene som er blant Guds folk. Uansett hva de kaller seg. Om de kaller seg det ene eller andre, det er akkurat det samme for meg. Bare det er Jesus som er på møte. Og at ryktet går ut. Og at du forteller. Når du har vært på et møte, uansett hvor det er, om du har vært i den norske kirke, om du har vært hos baptister eller metodister, eller hva noe hender, det er akkurat det samme. Men fortell hva Jesus gjør. La ryktet gå ut om hva Jesus gjør, for han arbeider i alle disse kirkene. Ja. Alle disse kirkene arbeider Jesus i dag. Han spør deg ikke hvilken menighet du tilhører. Han spør hvem du tror på. Du har fått veldig mye i form i dag. Jeg skal stoppe her. Jeg kunne godt tenke meg å bare prate mye mer. Vi skal være sammen i kveld, de som har mulighet til det. Og vi har morgendagen, så jeg skal prøve å besinne meg. Det er sånn, jeg kjenner liksom hvordan Jesus bare er sånn, åh. Se meg. Hvordan Jesus, jeg kjenner på en måte den her lengselen hans da. Det kom faktisk i første budskap i tydningen som kom helt i begynnelsen av når vi startet. At han ønsker å møte oss. Han ønsker å ha ditt nærvær. Forstår du? Vi ber om hans nærvær, men han vil ha ditt nærvær. Ditt nærvær i den samtalen du skal ha med ham. Han vil ha hele din oppmerksomhet, hele din fokus. Han vil at ditt nærvær skal være der i den relasjonen. Ikke at du er halvveis koblet på. Ikke bare at du har liksom en liten bit av her og den andre biten. Den er og lurer på hva skal vi spise til middag etterpå. De sa de skulle ut og spise. Hvor er de skal spise henne? Liker jeg sånn mat? Har jeg råd til det, tror du? Ja, men jeg lurer på. Rekker jeg det? For jeg skal jo egentlig... Altså, Jesus vil ha ditt nærvær. Full fokus. Full fokus. Men jeg har sagt det at hvis du vil, så kan vi be sammen etterpå. Så mye du vil, så lenge du vil, og så videre sånn. Men kjenn deg fri. Kjenn deg helt fri. Men jeg utfordrer deg til å tørre å be for noen. Ikke bare til som sånn, Gud, møt meg. Mens du venter, så be for noen. Men noen ganger så er det et problem. Jeg skal ta den...
nå begynner du igjen, sier du. Ja, nei, jeg må bare, for i går, så, ja, så var det jo så at jeg tenkte liksom at jeg hadde veldig lyst til å be for hele gjengen og alle, og det er vel alle har vel lyst til det. Men jeg hadde jo kjempelig som bare sa, åh, Jesus, nå, ikke sant? Og så ble jeg jo bråstoppet her, da, fordi at jeg skulle be for, ja, skulle be for, jeg kan jo like gjerne si det, Kenneth er Kenneth. Kenneth tåler det. Vi skulle da be for Kenneth, og Kenneth han har lært noe. Han har lært noe veldig, veldig bra, som ikke alltid er så bra for en predikant, kanskje. Fordi at når vi ba for han, så sendte han det i retur. Altså, han fyret tilbake. Og det er kanskje litt sånn merkelig, sånn teologisk greie, men altså, det var noe med dette her, med at liksom, i det man ba for han, så tok han imot, men han var ikke bare sånn, nei, jeg, jeg. Altså, men det var sånn der, og så du kunne kjenne hvordan det slo ut andre veien. Så jeg sto jo der og begynte å kjenne, oi, sant, hva hjelp, ikke sant, tenkte, oi, og så kommer det en til, og han står der, ikke sant, og Kenneth han bare står der og flirer og bare fyrer tilbake igjen. Hadde jo ikke sjans, i havet, når en broder driver og fyrer tilbake igjen, og bare sender Hellig Ånd tilbake, bare, come on, Jesus, bare gi dem masse. Altså, det er det med at vi bare deler, vi bare koser oss, vi nyter å være til stede. Ikke bare meg, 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 meg. Men vi kan ta liksom, mamma har lært meg å dele. Så mens du står og venter, så be for noen, så kan det hende at du også opplever faktisk at ting kan skje før noen rekker å legge hendene på det. For den som gir, han får. Mm. Så jeg synes at vi skal ha tilgang på forbønn i alle møter. Ikke noe mas, ikke noe press, men det skal være tilgang på det. For alle som vil. Så i Jesu navn, vi reiser oss. Jeg står jo allerede. Jeg er oppreist. Foreløpig. Jeg skal bli stående. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Kom, Jesus. Kom, Jesus, og berør. Kom, Jesus. Min bønn hjelper ikke deg til å ta imot. Det er din bønn som hjelper deg til å komme inn i nærværet. Så jeg vil at du skal henvende deg til Jesus sammen med meg. Kom, Herre. Kom, Herre, forsterk ditt nærvær. Herre Jesus. Jesus, jeg ber om at du skal forløse nådegaver. Nå i formiddag. Jeg ber om at du skal forløse mot til å gå litt på vannet. Jeg ber om at hvis det er noen her som trenger helbredelse, så ber jeg om at du skal bruke akkurat hvem du vil. Men bare forløs det. Forløs helbredelse i Jesu navn. Jeg ber om at det du allerede har begynt med i forhold til å forsterke ditt nærvær og jobbe på dypet med folk, at du bare skal fortsette med det. Jesus, jeg ber om at det skal være sånn at rykte om deg. Troverdige vittner som forteller om deg. På kaféer, i kassakøer, på kaffeslabberas og synmøter og juleselskaper og alt som foregår. Kom, Jesus, med alt du har. Vær konge. Vær konge. Innta tronen. I Jesu navn. Du som er, amen. Kom. I Jesu navn. Tenk, hvis du er her og tenker at åh, jeg har så lyst til å be, jeg har så lyst til å prise Jesus, jeg har så lyst til å si takk, så føl deg fri for det. Her er det frihet. Så bare gjør det. Har du ingenting å takke ham for?
far, for at du gir oss her.